president. Siden Senterpartiet overtok ansvaret for høyere utdanning, har kvalitet systematisk blitt nedprioritert. I behandlingen av langtidsplanen for forskning og høyere utdanning ble de fremragende miljøene nedprioritert, og det er ingen økonomisk forpliktende opptrappingsplan. I årets budsjett fjernes sentrene for fremragende utdanning med et pennestrøk, og det på tross av at institusjonene selv er tydelige på viktigheten av sentrene. I Klassekampen i 2017 sa daværende utdanningspolitiker for Senterpartiet Anne Tingelstad Wøien til Klassekampen at, citat, «Vi kommer aldri til å skape mange verdensledende fagmiljøer her i landet». Er dette fortsatt representativt for Senterpartiets ambisjoner for norsk høyere utdanning og forskning? Strand. Ærede president, jeg er kjempestolt av regjeringens prioritering på økt basis for høyere utdanningsinstitusjoner. Det er riktig retning når vi både satser på tillitsreform, at de enkelte utdanningsinstitusjonene skal kunne disponere midlene sine best etter egen vilje og overbevisning, og at de er faktisk nærmest de fagmiljøene og de fremragende utdanningsmiljøene som eventuelt skal ha slike senter. Det er fortsatt rom for å kunne prioritere senter ved de enkelte utdanningsinstitusjonene hvis de ønsker det. Men nå skal det gå inn i basis, sånn at det er handlefrihet for de ulike institusjonene. Det er en kjempestor jobb for utdanningsinstitusjonene, både å møte det grønne skiftet, IKT-kompetansebehov som er baksiden i alle utdanninger, og at man skal kunne ha fremragende miljøer gjerne på tvers, og at man må gjøre vurderinger fra år til år. Dermed mener jeg at disponeringen av å fjerne noen av ordningene innen HK-DIR, som både er mer byråkratisk og sentralstyrt enn det institusjonene kan gjøre ved å ha midlene til egen rådighet, er helt, helt rett og god Senterparti-AP-politikk. Takk, president. That was a good vending, eller kanskje ikke. For i regjering så holdt Høyre forskningsinnsatsen på over 1% av BNP. Senterpartiet og Arbeiderpartiet har ligget under, godt under, i to år på rad. Til neste år øker Høyre forskningen med over 600 millioner kroner. Når Senterpartiet nedprioriterer kvalitet, men også nivået på forskningsinnsatsen, skyldes det rett og slett at Senterpartiet ikke interesserer seg for forskning? Strand. President, gjennom ulike år med ulike regjeringer og representanter i Stortinget og utdanningskomiteen, så har jeg været at Senterpartiet har et eget engasjement og en egen kraft rundt det å være opptatt av utdanning og forskning i hele landet, og at også mindre forskningsmiljøer, mindre utdanningsinstitusjoner skal ha livets rett og mulighet for utvikling. Når Høyre har styrt og satset på forskning, så har det vært nettopp stordrift og sentralisering som har vært gjengangstonen, og hvis det ikke er stort nok, så er det ikke bra nok. Nå ønsker vi å snu det synet og har gjennomgående flere politiske satsninger som kan bidra til mer forskning og utdanning i hele landet, fordi vi også vet ved å desentralisere utdanning, så får det også desentralisert forskningsmiljøer og høy kompetanse på ulike fagmiljøer. Så dette er riktig og viktig satsinger, president. Og i motsetning til Høyre så vil jo ikke vi gjøre det dyrere eller vanskeligere for folk å studere. Vi vil at de skal få mulighet til det i hele landet, og det vil bidra til omstilling, at folk blir kvalifisert, og de kan ta del i arbeidslivet i enda større grad, uansett hvor i landet de bor. Jønnes. Takk, president. Det er jo sånn at den forskningen som foregår, den kommer hele landet til gode. Og det bedriftene sier, for Senterparti-regjering har jo høye ambisjoner for næringslivet, og at næringslivet skal bidra med 2% av forskningen. Hvordan vil Senterpartiet bidra til det når de gjennom aktiv politikk faktisk bidrar til å fjerne den forutsigbarheten bedriftene har over hele landet? Og det er jo sånn at vi alle som sitter i den salen her er like glad i hele landet vi bor i. Vi har litt ulike løsninger for hvordan vi skal opprettholde bedrifter i alle bygder. Og det er jo sånn at den politikken Senterpartiet fører nå, med økt forutsigbarhet og skatt med økt uforutsigbarhet og skatt på kompetansearbeidsplasser, det rammer også bedriftene i alle grender. Så hvordan vil Senterpartiet bidra til å opprettholde muligheten for verdiskaping i hele landet? Strand.
Eide president, jeg tror at både fylker og kommuner ofte er mye nærmere å kjenne lokalt næringsliv bedre enn det vi gjør nasjonalt. Derfor er det jo viktig for Senterpartiet-Arbeiderpartiet-regjeringen å styrke kommunal sektor, slik at de kan faktisk møte regionen i den kompetanse- og næringslivssatsingen de driver med. Og så er jeg fullstendig uenig i at næringslivet ikke blir prioritert å satse på. Vi har jo, og ulike forskningsmiljøer skal også få større muligheter til å hente hjem blant annet EU-midler, som er av avgjørende betydning for å nettopp få de størrelsene på pengesatsingen innen forskning som man gjerne trenger, både for å drive over lang tid og for å drive bredt. Enten det er STIM-EU som satses på, eller det er skattefunn, eller ikke minst næringsdepartementet som gjør en kjempejobb med å ha en vei inn i virkemiddelapparatet, slik at mange små og mellomstore bedrifter skal få en kortere og enklere vei på nettopp å få forskningsaktiviteten som trengs for å få den utviklingen de trenger, enten for å skalere opp, komme internasjonalt, eller nettopp i det hele tatt komme inn på markedet.